ha en høst Get Ready With Me-video. Det er denne uken her. Jeg har fått nye make-up-geek-skygger. Jeg har aldri hatt produkter derfra. Så putter de i glottet mitt. Da er de fire her. Ja, håret mitt, jeg skal til frisøren om en time, så håret mitt blir fiksa nå. Med den etterveksten og tørre shampoo jeg pakka. Så håper jeg det ligger i videoen, så er det bare å fortsette å se videre. Thank you.
to you.